Hei folkens, nå er mitt navn Uniboy, og velkommen tilbake til Ark Scorched Earth. I dag, dere, så ser dere på titelen at vi skal på noe som heter Deathworm Hunt. Og da stopper det å regne. Som dere ser i inventoryen her nede, så kan dere se klart og tydelig at jeg har masse byggefanskap som dere sikkert ikke skjønner en dritt av. Det dere også ser at her oppe, så blir det bygd et eller annet dritt. Se nå. Pew! Nå ble jeg skitten. Jeg holder på å lage et slott. Det vet dere kanskje. Det har jeg startet på første episode eller andre. Husker faen ikke. Men jeg holder også på å lage et slott. Det skal bli jævlig stort og kult etter hvert. Men jeg kommer til å bygge mesteparten av det offscreen hvis dere ikke har veldig lyst til å se det, selvfølgelig. Da kommer jeg til å bygge litt. Så si fra hvis dere vil se meg bygge noe av slottet. Noen ganger kommer jeg selvfølgelig til å filme litt av det. Det blir ikke noe problem for meg. Men det er ganske sikkert at jeg ikke kommer til å gjøre det. Så jeg skal få tak i noen eller noen sånne shit-greier her. Pick. Så skal jeg gå inn og lage litt utstyr. Så skal jeg gå ut med Ubulk Shrek og drepe noen Deathworms. Nå kommer dere til å finne den beste, oi satan, beste taktikken på å få, ja, drept Deathworms. Hva gikk jeg tom for Metal Ingot? Metal Ingot har jeg ganske meget av. Nei! Nei! Faen ta! Gi faen! Satan! Dere skal være nøytrale, ok? Hvis dere blir... så må dere angrepe, ok? Dere må forsvare dere selv, fy faen. De er mate boosted. Det betyr at den og den kan ha seg å få et egg. Som mest sannsynlig er i stand til å bli en person eller noe sånt. Jeg vet ikke, faen egentlig. Jeg bare hiver inn en del av dette drittet her. Noe som trenger veldig lite av det akkurat nå. Melly, se nå. Nå har jeg det jeg trenger for å gå ut på tur. Den. Faen om jeg skal beholde den. Ja, bua mi. Der ligger den, ja. Satan, jeg begynte å faen meg lure på om jeg hadde mistet den. Nei, det har jeg ikke. Boomerang er veldig greit til å... Knock out shit, jeg hadde jo en pike der også egentlig, men faen eller. Sånn kunne jeg vite det. Det kunne jeg faktisk. Se nå. Nei! Ja, ok. Det er bra. På den måten der, så er det faktisk jævlig bra. Satan, hvilket level er du i da, din jævel? 185? Ok. Satan, dere begynner å få dårlig liv her, egentlig. Jeg tar og visker de passiv... nei, de må være nøytrale, ok. Jeg går ut med Ubulk Shrek nå. Så skal jeg få tatt og se om jeg kan finne noen Deathworms. Som jeg kan angripe, rape og ha det jævlig gøy med. Det første dere da må gjøre er, som dere sikkert vet, finne en ørken. En dyp jævla ørken. Først må jeg sjekke hvor hardt den har angrepet. Ok, den har ingen problem med å drepe ting. Det er bra. Så for å finne en Deathworm, trykker dere K eller sånn at dere kommer ut her. Så løper dere rundt. Mens dere ser under bakken på den måten der. Ok, så jeg skal gå ut på ørkenområdet. Jeg vet da faen om det her... Jeg så Slipgator og de jævlene gjør det, skjønner du. Så jeg skal... Jeg må bare gå ganske langt ut, se. Ut på sanddynene, så kommer jeg tilbake når jeg har funnet en. Fy faen, ah! What the fuck? Hva faen? Ok, det er en Deathworm. What? Oh my lord. Ok, shit. Her har vi den.
Ok, du er klar for å... Ok, så lett var det, ja. Å, faen! Ok, det er en bag her. Må plukke den opp og se hva som skjer, faen. Ok, nå har jeg faktisk drept mine første deathworm. Ok, deathworm horn. Organic polymer. Og leech blood. Nice! Hva har du på da? Ok, what the fuck? Fikk jeg to horn av den, eller? Ok, jævlig kule de er mantisene, egentlig. Og med å drepe de, får jeg også en del polymer. Jævlig mye, faktisk. Den her jævlen er faen så kraftig. I helvete. Grunnen til at jeg skal drepe deathworms igjen, er fordi jeg har veldig lyst til å drepe ting, rett og slett. Så jeg skal vise dere. Nå brukte jeg ikke metoden min, så jeg fikk liksom ikke sett noe deathworm med å bruke den metoden. Jeg må bare gamma ned litt. Sånn, jeg vet da faen hvor mye det hjelper egentlig. Men du kan liksom se deathwormen som en strek på mappen på en måte når du har drept den, eller når den ligger under bakken, så du kan se den med å gå sånn. Og det er derfor jeg gjør det, egentlig. Ja, kanskje det er noen kule dinosaurs. Jeg har litt lyst til å få temme en Argy. For de trenger jeg hvis jeg etter hvert skal prøve å drepe eller temme. Nei, faen, jeg kan ikke temme, men... få tak i en Wyvern, da må jeg stjele et sånn jævla egg. Og for å klare det, så må jeg selvfølgelig ty til helvetes forhåpninger her. Jeg kommer ikke til å klare å stjele et egg uten en fugl som kan fly fra alt faenskap som prøver seg på meg. Så jeg må få tak i den. Jeg har jævlig lyst til å få over Madison Eevee, eller en av de der dragene jeg hadde. For eksempel Drake. Ja, kanskje. Jeg må få over Drake, just hold on, we're going home. Når jeg rir på den her, så ser det ikke ut som at tørsthet og faenskap plager meg noe spesielt. Så det er positivt. Jeg skal se hva som er i det droppet, for det her er faktisk et ekte dropp. Hadde det vært en sånn der oase, hadde det vært en sånn der oransje ring rundt, eller faenskap. Så her skal det være ting. Waterwell! Nice! Jævlig nice. Satan, her var det mange av de. Level 20. Fitte, de er on to me, motherfucker. Jeg må drepe de, sorry. Jævla piggete skilpadder. Dere trodde kanskje at dere kunne kødde med meg. Men nei da. Sånn. Alle er døde. Masse kjøtt, masse dritt, masse godsaker. Der henne er tårnet mitt. Men jeg tror jeg bare går i... Nei, ok. Jeg skal ikke utforske noe mer før jeg har fått over Drake. Just hold on, we're going home, going home. It's hard to do these things alone. Just hold on, we're going home. Huh, yeah. Ok, jo, det er det grønne tårnet. Så jeg bare går stille og... Wow. Det er noe jævlig, de der mølla, de er ganske kule, egentlig. Så de må få temt etter hvert. Men med Drake, just hold on, we're going home. Så har vi veldig stor sjanse for å få tent andre dritt. Real quick, my motherfucking homie. Satan, jeg holder... Ok, det er sånne jævla her også. Og dritten min holder på å sovne, men det gjør ingenting, for vi har full kontroll over livet. Ikke sant? Er det ikke her? Jo, her er slottet, og satan er greit. For å håpe ikke noen av de dinosaurene mine har blitt drept. Det har de ikke. Veldig bra. Ok, skal få over Drake, just hold on, we're going home, so BRB.
Ok, folkens, av en eller annen merkelig grunn, så fikk jeg ikke overført Drake Just Hold On, We're Going Home. Så den ideen gikk langt ned til helvete. Jeg vet da faen hvorfor jeg ikke fikk ført den over, men ja, ja, sånn er det. Ok, greit, men nå er det, den her har jo høyere sånn dritt, så jeg kan levele den opp. Level 54, det er faktisk ikke så bra level på en liten dritt som ikke kan hoppe. Og hopping er veldig viktig for meg når det gjelder dritt. Wow. Wow. Ok, de her jævlene tror de kan drepe meg nå, ja. De tålte faktisk veldig mye, for de var i ganske greit level. Se nå. Yeah, ok, jeg bommet. Ja, ja. Et egg, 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 egg. Hvem sitt egg er det? Nei, faen, det var jo en bille. Ah. Ja, ja, helvete. Vent. Ok, den drepte jeg ganske fort og lett. Jeg tror jeg fjerner alle de jævlene som jeg ikke vil ha her. Ting begynner å spåne med litt level nå, har jeg merket. Ok, da flyr jeg av den. Vi må ha et eller annet å temme. Vi må ha en ful. Vi må... Ja, ful, det vet jeg. Veldig klart og tydelig at vi må ha... Så jeg skal gå opp mot fjellene og se om jeg kan finne en ful jeg kan temme, så BRB. Ok, greit. Jeg er med et fjell nå. Jeg sliter kolossatan med å komme meg opp. Men det, som dere ser, nei i helvete, så er det Argentavisa her oppe. Så mitt eneste oppdrag er egentlig å få komme meg opp, eller sett om jeg kan finne en Argi lengre ned. Jeg vet da faen hva som er, hadde vært det beste, men det hadde kanskje vært å finne en greie her nede. I et bra level, for det, vi vil ikke ha noe low level shit, det vet dere om meg, ikke sant? Hvis det er en ting dere vet om meg og min eksistens, så er det at jeg ikke vil ha noe low level shit. Men jeg tror jeg har funnet en vei opp fjellet som funker som den skal egentlig, ja, nice. Ok, det er Carnoa her. Veldig mange, de liker å fly, tydeligvis. Men de der jævla gribbene, de kommer løpende uansett. Jævla. Wow, jævla vulture. Man får jævlig mye spoiled meat av de vulturene, og det er jo bra. Og nå har jeg funnet en vei opp fjellet. Jeg har ikke noe spyglass. Nei! Nei! Hva faen? Det er en jævla... Nei! Drit i jævla Gollum. Gollum, Smeagol, faen. Nå, helvete, nå kan jeg ikke gå opp fjellet her lenger heller. Oi, dæven, her var det fint da. Jo, jeg kan komme opp fjellet på denne her siden. Jævla ulv. Ja, kom hit! Sånn, dø. Greit. Greit, greit, greit. Denne Gollum-skitten er vekk, håper jeg. Ok, jeg får masse metall. Greit, jeg skal prøve å komme meg opp. Temme en. Ups. Hei, hei du. Nei, faen, hvor mange av dere jævla er her oppe? Hvis det er en sånn dritt som blokker veien her også, så blir jeg faen så sur. Se der. Hvilke level er du? 4, ja. Det er greit level frem til jeg finner en bedre enn. Gå ned da, jævla ful. Skjer med at du ikke vil skade meg da. Ja, du flykter. Du er nede. You are down, bitch animal. Faen er den enda, der er den, ja. Veldig bra. Remote use. Look. Deilig, en Argentavis som skal hete dårlig versjon. Sånn at det er dårlig versjon. For det er en dårlig versjon, jeg har en saddle på meg. Men,
Om jeg ikke vet dårligere, så kan den ikke bære vekta mi nå. Uansett hva, liksom. Det hadde jeg ganske så rett i, men du kan følge etter meg, og du kan attacke my target. Og være med på det. Så da kommer du mest sannsynlig til å komme litt opp i level, hvis det gjør det. Men, hvis det parkerer deg foran det treet her. Sånn. Og så må du... Selvfølgelig. Se faen, selvfølgelig skal du fly vekk. Ja, ok, nå kan jeg levele deg litt, da. Ok, kom igjen, du kan bare være passiv, du, din lille jævel. Ja, kom dit. Og så gjør vi sånn. Og så gjør jeg der. Der, ja. Nice. Enda ikke bra nok level, men det er greit. Jeg stoler på at du kommer til å lære med tid. Der ja, nå fikk vi enda et level. Det er en jævlig grei måte hvis du veier alt for meget for... Fitta da. Oi, dæven, jeg mistet jævlig lite liv faktisk. Sånn, dø. Wow. Ok. Sånn, nå kan jeg wait on enda mer. Nå kan jeg faktisk bevege meg øre litt grann. Jævlig bra. En bitteliten Jerboa, du kan dø. Nei, jeg skader deg ikke mye nok. Kan jeg levele deg opp enda mer? Jeg må ha en som er... Satans rask, egentlig. Ja, det er målet mitt. Ok, ulv. Du er sikkert i alt for høyt level for min stakkars. Sånn vet du, der har jeg det. Kan plukke deg opp. Sånn! Nice! Jævlig lite liv igjen. Ok. Ok. Fly! Fitte! Ok, fy faen. Denne jævlen her kan dø. Fitte, fitte, fitte. Den tar jævlig med liv. Nei! Nei! Faen er Arjun min. Her er Arjun min. Gi meg salen med en gang. Helvete, ta deg jævla. Satan. Faen, klarer vi det? Satan. Wow. Ok, det her blir vanskelig altså. Wow! Den har sikkert masse liv igjen. Sånn, hvis det løper mellom beina på den, så kan det være den sliter med å ta meg, altså. Og denne Manticoren, hvordan satan spawner den inn, eller får den inn, den er fet. Det må være hovedmålet mitt, det er å faen meg få temme en Manticore. Ingen problem med denne dritten akkurat nå. For øyeblikket. Jo. Nå begynner jeg faen meg å få problemer med det. Nå blir det natt også. For første gang. På jævlig lenge. Klarer vi å drepe deg? Vis meg noen tegn for død. Fitte. Nei. Jeg må komme meg vekk. Helvete. Satan, jeg klarer å ta alt annet dritlett. Men denne golemen, nei da, den var mer problemer enn jeg trodde. Hvor ble du av? Der var du, ja. Du venter på meg. Flott, det vet du. Ja, ja, ja. Nei, jeg må prøve å se om jeg får en ny Argentavis da, så BRB. Ok, folkens, nå har jeg en ny Argentavis. Jeg har fått levelet den litt sånn at det skal gå greit for meg å løpe som faen.
Den må være rask, som sagt. Den der Argent Tavisen som jeg skal ha, skal eneste den skal ha er movement speed, sånn egentlig. For det med å kunne transportere meg lynkvikt vekk fra sånne jævla wyverns. For det målet mitt er å stjele wyvernegg, og dragene er faktisk jævlig raske. Men jeg kommer ikke til å prøve på det enda. Jeg kommer sikkert til å gå hen og se hvordan det ser ut der inne, men å prøve meg på noe faenskap vil være jævlig idiotisk for min del. For øyeblikket, grunnen til det er fordi jeg har ikke våpen til å drepe en wyvern, for det jeg må få ned en wyvern og drepe den på en eller annen måte før jeg tar og får et egg, for det jeg må få melk. Og for å få melk, må jeg tydeligvis drepe eller melke en drage da. Jeg kan få det til å sovne også, selvfølgelig, men faen er moroa i det. Satan, yes! Jeg tok æren for å drepe den der jævla Morality-appsen. Sånn, begynner å få litt fart på denne lille jævla nå. Det eneste jeg trenger er å drepe et par ting til, så har vi det faktisk. Satan. Ok, så du er grei nok til å angrepe, du, din jævel. Du har greit med liv også. Det burde jeg i hvert fall få tak i. Satan, dø nå, din Morella. Movement speed. Jeg burde levele opp en del i health også etter hvert. Den er egentlig ikke bra nok til å drepe småting. Eller, den er egentlig ikke bra nok til å gå rundt og fly med til vanlig, liksom. Jeg kan plukke opp ting og drepe de mid-air. For eksempel en jævla titanoboa. Visste faen ikke at jeg kunne plukke de opp. Satan, var kult egentlig. Det er en jævlig grei metode for å levele opp på. Ikke det at jeg får så jævlig mye level nå, da. Tydeligvis så vil ikke den her levele noe mer. Men jeg skal få levele den opp til et perfekt level, men først vil jeg se hva som er i her. Åh, hadde jeg dutt ned? Fy faen, hadde grene. Ok, nei. Det er sånn som er bare verdt å droppe. Oi, faen. Ok, greit. Du har vanskeligheter med å kontrollere din egen flyvning, for du er så jævlig rask. Ok, den er faktisk jævlig rask, men jeg skal levele den opp litt. BRB, og oh, wow. Oh my god. Det er en jævla drag her oppe. Ok. Klarer jeg å fly ifra den dragen? Så er den rask nok. Ok. Vi sliter faktisk ikke sånn veldig med å fly fra. Ok, greit, de skader en god del, men turning radiusen på de? Elendig. Så om jeg hadde klart å drepe denne lille jævlen her, jeg var helt sikkert ikke klar over, for de har mye liv, og tåler noe inne i Satan. Satan i helvete. Den tar halve livet til denne fitta. Dragen begynner ikke å bli blodig en gang, så jeg skal ikke prøve på det. Dæven, sjekk hvor fint det er da. Men de er faen så aggressive, faen så lenge. Så jeg må bare fly og fly og fly og fly og fly og håpe at den ikke følger etter meg hele veien. Ok, den er ikke etter meg lenger, greit, vi prøvde, BRB. Alright, my people, I am back. Nå har jeg sett ned gamma noe jævlig. Sånn, ja, motherfucker! Jeg hadde håpet på at jeg kunne se den der dragen igjen. Fordi nå har jeg levelet den her opp til 421. Sjekk statsa. 45.000 i melee damage. Det betyr at uten problem kan jeg drepe den dragen. Se nå. Jeg dreper faen meg alt jeg går over. Så om jeg finner den dragen, oi, nice. Så skal jeg faen meg drepe den med en gang.
Så jeg skal, eller, greia er, fy faen, jeg har jævlig lyst til å se om jeg kan få tak i et drageegg etter hvert. Men nå må jeg avslutte episoden. Neste episode skal jeg gå ned til sprekken til dragene og ta og se om jeg kan finne noe. Oi. Jævlig, det var noe som drepte den. Dette faen var, samme det. Jeg skal gå ned til sprekken og se hvordan dragene ser ut. I hvert fall innen, eller i neste episode skal jeg det. Vi ser hva vi gjør. Deretter, jeg tror denne jævlen er rask nok til å gå vekk fra drager, drepe low-level drager, så det skal bli et lite problem. Eller, nei, det skal ikke bli noe problem. For å ha drept alfadragen, noe som ikke er temmbart i det hele tatt. Man kan ikke temme noen av dragene. Oh my god. Så, for å ha faen så mye melk har jeg hørt. Så det skal jeg gjøre. Prøve å se om jeg får kverka den der male motherfucking boss-dragen. Her er den T-Rex. Du skal dø. Level 15. Veldig lite. Oi, dammen. Her er det sånn water. Arthropleura. Jeg har hørt at Slipgator, han har i hvert fall sagt, alle vet hvem Slipgator er, helt sikkert alle som spiller Ark, har hørt at, jo, ok, greit. Her, rundt det grønne droppet så er det masse drager. Her er det en drage. Lett! Jeg drepte ham på ett slag, for faen! Ett slag! Poison, den hadde ingen melk på seg da. Fikk jeg liksom melka rett inn i inventory. Oi, dæven, jeg fikk masse svovel når jeg drepte ham. Fikk jeg melka inn her? Nei. Jeg fikk ingen melk, faen eller satan ta. Men nå parkerer jeg. Jeg går ned til basen min, jeg må bare finne denne jævla basen. Park og shitten, her oppe. Jeg tror det blir nice. Ja, selvfølgelig flyr jeg langt da. Men det går bra. Ok. Da avslutter vi episoden, sånn som det her. Greit, folkens, hvis dere likte denne episoden, like, favorite, and subscribe, så snakkes vi i neste episode av Ark, hvor vi skal gjøre masse spennende ting. Ja, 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 ha en fin dag videre, ha det! Takk til alle dere som ser på, det betyr veldig mye views som går opp som satan på de Ark-episodene. 300 views på 2 dager, det er liksom jævlig ny rekord for meg. Før var det sånn at, før hadde jeg jo, det husker dere sikkert, forrige sesongen var det sånn, hver gang jeg fikk 100 views, så skulle jeg legge ut en ny video. Jeg trodde det skulle ta 3 dager eller noe, jeg fikk 100 views 5 minutter etter å ha lagt den ut. Det var drøyt, så tusen takk for det, ha det bra.